Hei sann, Lars Morten her, designerswall.net. Velkommen til det mindre avanserte her. I dag så har jeg lyst til å vise deg hvordan du bruker actions. Det er egentlig utrolig enkelt, og du kan bruke det til veldig mye rart. Men det eksempelet jeg skal ta nå, det er at du kan bytte størrelse på flere bilder på en gang, så du slipper å sitte og bytte størrelse på ett og ett bilde. Så det første vi gjør her da, det er å gå på menyen her, så står det Actions. Hvis de kan vises her, så går de på Window og Actions. Så kommer den opp. Så kan jeg dra den litt større her. Og det vi vil gjøre nå, det første vi kan gjøre, vi kan jo lage en ny mappe her. Og da skriver jeg guider. Og inni her så lager vi create a new action. Og så fort vi trykker på den, så angir vi et navn, og da kan jeg skrive for eksempel 800 ganger ha, og trykk record. Sånn. Det som er nå, nå tar den opp alt, nå tar den opp alt jeg gjør. Så da kan jeg velge det bildet her, gå på image, image size, så skriver jeg 800, så trykker OK, og da ser du her, da har den lagt til image size. Og det vi også kan gjøre, det er jo for eksempel sharpen, slenger vi på litt skarpning, OK, så legger den på unsharp mask, og trykker på stopp. Nå har den tatt opp nå har den tatt opp det, og for at du skal bruke den nå, så kan vi gå til neste bilde. Trykker vi en gang på 800 ganger her, trykker vi på play. Og neste bilde, og neste bilde, og neste bilde. En annen metode vi kan gjøre, skal jeg bare gå litt tilbake her. Så der. Hvis du vil ta alle på en gang, uten, hvis du har utallig mange bilder å gjøre det på, så kan du gå på File. Og Automat. Så går vi på Batch. Og her kommer alle actionene du har laget. Og da velger vi jo den da. Og Source, det er om du vil bytte på alle filene i en mappe. Import, det er hvis du skal importere bilder i Photoshop og bytte størrelsen på dem. Og Opened Files, det er det vi gjør nå. Da bytter den størrelse på alle filene som er åpne i Photoshop. Trykker vi på den, og OK. Da tok den alle bildene automatisk og lagret det automatisk. Da var vi brått inn på siden min. Og ja, så enkelt er det. Du kan også bruke det til veldig mye annet. Vi kan ta et annet eksempel her også. Kan vi dra opp søte lille Stewie. Og det vi også kan gjøre her nå, det er for eksempel hvis vi er drittlei å sitte og lage bakgrunner, eller sitte og kopiere bakgrunnen. Copy background, så gjør vi sånn, der har den duplicata, og vi kan sette på multiply, vi kan bytte opacity, og gjør alt det du gjør. Og trykker på stopp. Så hvis vi prøver den nå, nå er den original, trykker vi på copy background, play, så gjør den akkurat det du har bedt den om å gjøre. Utrolig kjekt verktøy. Den kan du bruke hvis du skal skarpe opp mange bilder etter hverandre, eller hvis du har tatt mange bilder i samme lys, så korrigerer du ett bilde, så kan du ta opp det som en action, så kan du spille av den på alle de andre bildene du har tatt, så slipper du å redigere alle bildene på en gang.
Lykke til.